Ekstra, ekstra! Les alt om det! En av to sier ja til storkommunene! Hvorfor ikke stå 50%? Det vet ikke jeg, men ekstra, ekstra! Ekstra, ekstra! Ekstra, ekstra er navnet for spillet! Read all about it! Dette er et spill fra Mayfair. Et spill som handler om å lage den beste avisforsiden. Eller for og baksiden. Det er litt opp til hvilken scenario du velger. Men ok, vi sjekker ut det spillet her. Og så, til slutt, så sier jeg hva jeg synes om det. Hello! Velkommen til nyhetsrommet. Her foregår alt av nyheter. Du får inn nyhetssaker, du går gjennom historiene, du klipper og limer, setter inn bilder, sjekker intervjuer, og fyller på med annonser selvfølgelig, og litt krysser og diverse sånt. Og hele prosessen, det ser veldig rotet ut akkurat nå, kanskje, men hele prosessen følger da en sånn pil, som viser da den naturlige prosessen i en avis. Og jeg har skjønt det, at, eller har fått høre det, at dette den prosessen her, den er veldig realistisk. Det er akkurat sånn det foregår i en ekte avis også. Så det skal de ha pluss for hvis det stemmer. Men ok, spillet handler da om å lage sin avis. Og hver spiller får da hvert sitt brett, som dette her. Og på det brettet så skal du da fylle ut tabloid, berliner og broadsheet, avhengig av hvilket scenario man spiller. I tillegg så kan man snu brettet og se på andre siden, og der har du litt større avis, faktisk en dobbeltspredningsavis. Spillet er kortdrevet, og det kommer tre typer kort. Du har copy, så har du photo, og så har du feature. Alle de tingene her inneholder forskjellige ting, men det er viktig at de har en riktig farge også. Du ser her, den er grå og den er lilla. I tillegg så viser det hvor historien kommer fra, så det er en ny artikkel. Mens feature, det er mer en sånn egenskap som gjør at du kan gjøre andre ting enn å bare ha selve artiklen i. Målet med spillet er å fylle din side med det mest interessante, som gir deg mest poeng og mest prestisje. Det gjør du da ved å hente artikler fra nyhetsrommet her, eller editors desk, og så kan du basere det rundt på brettet her. Men det er veldig viktig å ha orientering riktig, og så hvis jeg tar denne brikken her, og legger sånn, så kan jeg ikke legge den sånn, nei. Da må jeg bruke en handling senere på å kunne snu den rundt, og så legge den på brettet igjen senere. Så du kan bruke veldig mye handlinger på veldig lite spillet her hvis du så vil, men det er ikke alltid anbefalt, men sammen av og til så er det anbefalt også, for det du vil ikke bare slenge ut det du kan for å få fort mulig ferdig, du vil ha det riktig også, for å gjøre plass til andre større artikler. Men det som gjør spillet interessant, det er actions. Dette her, det er sånn felt hvor du kan sette ut dine arbeidere eller meeples, så dette er et vanlig worker placement spill i sin kjerne. Jeg kan da sette min meeple der, sånn. Det vil si at jeg får disse kortene her når vi starter å samle inn meeples. Men svart har kanskje også lyst på den handlingen der, så han, svart kan da dytte ut med og legge på 100 penger der for å sparke meg ut. Da kan jeg bruke samme meeple hvis jeg vil, betale enda mer penger for å få ut den svarte spilleren, og så videre og så videre. Så vi bruker masse penger på å få vår plass og sikre at vi får den inntekten eller de kortene vi har for det. Det er veldig viktig å ha samme type kort for å lage historien, for å kjøpe historier. Du kan ikke blande hjem og politikk i en artikkel. Det går ikke. Du må ha hjem, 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 eller politikk, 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 helt like. Så denne mekanismen her, med å kunne sparke ut andre arbeidere, den er det som gjør spillet gøy. Men ikke bare må kortene være like, som dette her. De må også ha matchende ikoner, som nyhetsartiklene trenger. Så her har vi da to foto og en copy. Så da kan vi kjøpe den, hvis jeg vil, for 3. For det er 1, 2, 3 ruter, og da koster 3 kort. Og sånn er det ved alle kort du kjøper. Da kan jeg ikke bruke denne til å kjøpe den, det ser du. Fordi det har feil symbol. Men jeg kan kjøpe den eller den, for akkurat nå, så er det valgmyndighetene denne runden. Disse vil da endre seg. Pengene i spillet er noe av det mest tullete sett. Dette er da en blanding av 500 sedler og 100 sedler. Se, den er 500, og den er 100. Veldig liten forskjell, du ser det ikke når det ligger en haug sånn engang. Det har du altså. Extra, extra. Read all about it. Dette er et rent worker placement spill med en artig utsparkingsmekanisme, litt a la Lancaster, som jeg også synes er et kult spill. Dette spillet, det synes jeg er kult, men det er ingenting nytt med spillet. Det er veldig rendyrket av worker placement med litt set collection, men likevel så har det interessante valg å gjøre på brettet her. Litt avhengig av hvor mange spiller du er. Hvis du er få spillere, så har du riktig nok en side for 2-4 spillere og 5-6 spillere. Bare flipper det rundt. Men med 3 spillere så er det lite interessant. Jeg har ikke spilt med 2 da, så jeg kan ikke svare på det. Det er egne regler for det.
Men med tre spillere så det nesten ikke trangt om plassen. Alle får gjort det de vil, og det stort sett bare å vente til hvem som klarer å gjøre visen ferdig først. For det, du klarer ikke å skamle de store bonuspoengene med tremannsspill som jeg har opplevd da. I tillegg så vil scenario variere sterkt utifra hva du vil gjøre. Så hvis du spiller et kort scenario hvor du kun bruker tabloid, så vil du heller ikke få opplevelsen av å få tid til å bygge opp noe. Du må bare skynde deg å bli ferdig med visen, og så bli ferdig med spillet. Så det to ting som faktorer inn, det liksom antall spillere og hvilket scenario du har. Hvis du spiller et stort scenario, så tar spillet så lang tid, det blir sånn, ja, det interessante valg du gjør, men du ser på klokka, og kanskje så jeg ferdig snart, liksom. Så du må finne midtplassen der, altså 4-5 spillere på et relativt kort, men ikke for kort, men ikke for langt scenario, som midt på tre der. Men heldigvis så har du veldig mange scenarier rundt om, jeg tror det 8 eller 9, 8 kanskje, eller 10 scenarier tror jeg. Hvor du da kan finne det som passer akkurat det. Så spillet, det et helt fint spill. Jeg synes ikke det bringer noe nytt av nye elementer, men det funker for det gjør, og temaet vil kanskje være appellerende for mange. Så ja, extra, vil jeg bare litt. Det er en liten tommel opp for meg. Det verdt å spille, absolutt. Så jeg håper du har fått vite det du trenger om spillet i min video. Så jeg håper å se igjen i neste episode av Brettspill med Takas. Vi snakkes.